men ja, det er sikkert mange andre som har gjort det. Det er mange som snakker om korona, men ulempen med korona at det er ikke et ferdig lærrett å bleke. Mm. Så forskningen er liksom ikke konsis og ferdig på hvordan, hvordan dette her er. Så hvis man skulle liksom snakke, hvis vi da skulle lage en corona-episode, så ville jeg vel gjort det i retrospekt av måte at man har vaksinen, man har alt under kontroll, da. Og det er det jo absolutt ikke noe. Men hva diskuterer du? For jeg regner med at alle dine liksom, kollegaer og bekjente som driver med den type medisinske ting som du også interesserer deg for, da, dere må jo ha en slags tråd eller mange parallelle diskusjoner på, hvor, på hva som skjer her. Og liksom, hva er din posisjon liksom, på ja, for eksempel håndteringen av hele korona? Nei, altså jeg er veldig sånn jeg tenker at jeg synes det er helt innenfor at regjeringen prøver og feiler, for dette er en helt ny situasjon. At man i retrospekt ser at de og de tiltakene var unødvendige, mens de og de tiltakene var gode. Så må man på en måte ta alt det som sånn, ok, det er en helgardering, og den må til. Men de folkene som sier sånn der, du, jeg begynner å bli lei, da kan vi ikke bare åpne alt. Det synes jeg er uansvarlig. Så liksom, å gjøre det samme som de gjorde i Sverige, har jeg ikke noe å tro på. Og du liker den norske modellen bedre enn den svenske? Ja, jeg gjør det. Altså. Ja. Men er du åpen for at den svenske kan på lang sikt også være den som viser seg å være en... Ja, altså igjen, jeg vet ingenting. Nei. Men nå har jo tallene i Sverige vist seg at det er bare rundt 20% eller noe sånt som er smittet. Og ideen der var vel at man skulle lage en form for flokkimmunitet. At hvis mange nok har vært smittet, så er mange nok immune. Og da vil smittekjeden stoppe ved at viruset da møter folk som allerede er immune. Men med bare 20% av befolkningen som er smittet, så er det alt for langt unna en flokkimmunitet. Så, så det har jo ikke slått til i det hele tatt. Det er sjukt at han ene fyren, han, hva heter han igjen, han, altså, han er, er blitt frontfiguren for korona i Sverige. Jeg vet ikke, altså, det kan jo ikke være utelukkende hans liksom, ageringer som gjør det. Det må jo være pressen. Nei, han de bruker jo bildet av han i alt. Da. Ja, men han er jo talsmann for liksom, smittevernsinstituttet, eller hva det er. Da. Så ja. Han er jo han som skal stå der og rakrygg, si de tingene som de har blitt enige om. Det er jo ikke han som sitter hjemme og leiner og tenker. Det er jo flere mennesker. Men det sånn, det, kan jeg se for meg at du blir også sånn, en sånn autoritær sånn person i, ditt, i dine kretser, da, at folk kommer og spør, ja, men hva tror du, hva skal jeg gjøre? Hva er riktig her? Ja, nei, da er jeg, for det første så jobber jeg på det sykehjemmet, så jeg må ta litt andre forholdsregler enn folk som ikke jobber med risikogrupper. Da. Så den knokingen vi gjorde når vi møtte hverandre nå, den er... Jeg er litt imot det. Den er i grenseland. Ja, ja. Så jeg håndhilser ikke, eller sånn, hvis folk går for håndhilsen, så sier jeg sånn, sorry, og jeg klemmer ikke, og jeg sånn, holder meg til det. Ikke det deilig da, vi slipper mannekremmene ikke? Kjempefint, ja. Helt topp, og det er, sånn, veldig greit det. Men og hvis noen begynner å liksom surmule på det, så kan jeg si uansett sånn, ja, men jobben min er sånn og sånn, så da, da er det sånn. Ja, ja. Men jeg synes jo det er et lite fint signal å sende til folk at det er, sånn, det er faktisk litt viktig. For folk sier sånn, ja, men er det så farlig? Ja, sånn, ja kanskje. Ja. Det kan være skikkelig farlig. Det er sykt å se forskjellen på seriøsitetsnivået når det kommer til korona i både demografi og bare utenfor byene. Altså, ja. Bare merker litt utenfor byene, så er det jo, og der er det jo mindre smitt også, som kan liksom skjønne det, men det er mindre sånn bekymring på lokalt nivå, mer at det kommer sånne folk som meg opp til Nord-Norge, så er det sånn, oi, ja, har du hostet noe særlig siste? Det er sånn, mer sånn, sjekk at jeg er ok. Mens til demografi, så virker det som at, som jeg har nevnt flere ganger her, at bare observasjonen er veldig anekdotisk lokalt, da, sånn at folk under 20 år gir fullstendig faen. Da. Ja, ja, ja. Men det er jo ikke så rart. Altså. Ville vi gjort det selv? Sannsynligvis, ja, kanskje. Ville vi gjort det selv, jeg vet da faen, ass. Ville du vært, for du har ikke lyst til å bli han pekefingerfyren i gjengen når du er 17 år. Nei, det er det, men
Altså sånn, jeg var veldig flink gutt da, da jeg var 17. Mm. Gjorde som jeg fikk fortalt og var sånn ordentlig sånn sett, så jeg hadde sikkert gjort det. Mm. Men jeg skjønner jo veldig godt at folk synes det drittvanskelig å forholde seg til. Og det jævlig kjedelig, ikke sant? Mm. Jeg merker jo allerede nå, altså, det kjedelig å dra på byen. Stenger tidlig og du kan ikke snakke med folk. Ja. Det jo døft. Jeg har ikke vært på byen på 2 år, så jeg merker ikke så mye forskjell. Nei. Så sånn sett så er det kjempebra for deg. Det er masse greier du ikke går glipp av lenger. Jeg bor så langt unna byen, uten å stå på Fornebu her. Det tar så lang tid med en 31-bussen, at ja, jeg orker ikke det greiene. Det skjønner jeg godt. Men det er jo, det er jo også en sikker faktor i det med de unge, at de har sett ganske tidlig at det er veldig lite dødsfall da, liksom jo lengre ned vi kommer alder, at det er sånn, også en sånn tilleggsfaktor at det, men dette her kommer ikke til å ramme oss, og ungdommer og barn er jo veldig egoistiske altså. Ja. Ja da, det er jo den der, man føler seg litt udødelig når man er ung, men nei, jeg vet ikke, men det er jo også sånn det å ikke se med egne øyne hvor alvorlig det er. Mm. Da er det skikkelig vanskelig å ta inn over seg at du skal plutselig begynne å gjøre masse tiltak som er, er veldig dølle. I hvert fall når du kjenner til den andre måten å leve på. Ja. Altså hvis det går lang nok tid, så kjenner du bare til det. Mm. Så det er masse lover og regler som vi forholder oss til, som vi bare gjør. Mm. Det er fordi vi ikke husker eller vet om en tid da det ikke var... Ja, ikke sant? En ting. Men hva er de nye stand-up-kollegaene dine som jo både lever av det, og strøjobber og mindre jobber og tillegg til seg en andre ting også, men det må jo gå i mark i ræva på mye av de... Ja, altså, ja, det gjør jo det. Altså, det, sånn, altså, det har vært mye rare sånne løsninger med folk som skulle gjøre ting på nettet. Og... Ja, Anders McCauley med det. Ja, han lagde jo YouTube-greia. Ja, det er viktig det. Jeg har sikkert forsluttet med det greiene der. Jeg var jo inne på noe bra der. Og så. Ja, den ble jo bare bedre og bedre. Nei, den var morsom den. Så det er litt sånne ting, og så var det noen som gjør stand-up på stream, og så mye greier. Men jeg var jo da, som jeg nevnte helt i starten, og sånn, en heldig posisjon at jeg skulle gjøre ganske lite. Ikke sant. Og så har jeg en annen jobb, så jeg slapp å på en måte... bli veldig innovativ på ting jeg skal gjøre. Da. Men nå har det jo åpnet litt, så nå har man jo muligheten til å stå på scenen. Så, ja. Men mange er jo frustrerte. Ja. Og så har jo fått, noen har fått NAV-penger, og andre ikke, og det er mye greier. Det blir mye sånn covid-19-humor. Ja, det er litt av det. Det er noe. Det er kanskje ikke så litt å spinne på det. Sikkert masse. Det er greia med masse. Ja.